som da er datavarehus, det blir nok litt mer sånn teoretisk enn det har vært det vi har jobbet med før. For før så har vi kunnet bruke regneark eller database. Vi har egentlig lagt litt vekt på at vi skal prøve oss nå. For vi egentlig ikke prøvd oss så gruelig mye på hvordan det virker med datavarehus. Men i den Oblig 4 så er det i hvert fall, har jeg funnet fram en database som er en sånn eksempeldatabase som Microsoft publiserer og som en kan laste ned til egentlig alle disse databaseproduktene som Microsoft har. Og den har jeg lastet ned og lagt ut slik at dere kan hente den. Og i den er det ganske mange tabeller, og det er masse spørringer, og det er lagt inn forskjellige brukere og ditt og datt. Men hvis dere åpner den og går inn som han brukeren som det er angitt i oppgaven at dere skal gjøre, så får dere lov til å se på tabellene og hente ut og lage en spørring i den. Da. Og da skal vi, har jeg liksom tenkt ut at dere skal få lage en spørring som ligner litt på en spørring en kunne lagt hvis en skulle bygge opp et datavarehus. Og dere får også etterpå gjøre analyser med Excel ut av den spørringen da, som kanskje ligner litt på det vi kunne ha gjort hvis vi jobbet med et datavarehus. Men nå skal vi i hvert fall i dag prate litt grann om, det, om hva det er. Vi skal se litt grann på hvordan en kan modellere når en skal lage et datavarehus, bare slik at dere har litt peiling på hva det dreier seg om. Vi skal se på noen eksempler, og så skal vi se litt på hvordan en analyserer og kan og visualisere data som kommer fra den type data som en kan få ut. Da. Får vi se hvordan det går. Da er datavarehus er nok et begrep som har dukket opp senere enn databaser. Og det har nok dukket opp når en fant ut at de dataene en har i en database kan være veldig nyttige i forhold til å ta beslutninger i en organisasjon eller i en bedrift. Og når en fant ut av det så, og begynte å gjøre disse spørringene og hente ut disse dataene, så så en at da, for å kunne ta disse beslutningene, så trengte en kanskje ganske mye data. Det ble tunge spørringer som tok mye tid, og det kunne lage trøbbel for annen bruk av databasen, nemlig når en driver med transaksjoner og skal oppdatere, legge nye data, slette data og så videre i databasen. Sånn at på en måte, det var flere grunner da, til at dette begrepet database, datavarehus etter hvert dukket opp. Og greia med datavarehuset er at du skal bruke dataene her til å ta beslutninger, og da har du ofte behov for å se hvordan data har utviklet seg over tid. Du vil ikke vite bare hvordan ting er akkurat nå, men du vil vite hvordan det har utviklet seg over tid. Og hvis vi tenker oss at den relasjonsdatabasen vi har skal vise tilstanden i altså dataene våre slik de er akkurat nå, den skal på en måte være en modell av virkeligheten som viser hvordan tilstanden i organisasjonen er akkurat nå, så skal datavarehuset mer vise hvordan har tilstanden utviklet seg over tid. Og da er det ikke sikkert du trenger alle de detaljdataene du har i relasjonsdatabasen. Noen ganger kan du faktisk slå sammen data for å få fram det du ønsker her. Men det er viktig å få med dette tidsaspektet da, slik at du ikke har slik det akkurat nå, men du har på en måte noen øyeblikksbilder av databasen slik den har vært over tid, eller av de dataene i databasen du ønsker. Så derfor er det litt sånn to ulike behov kanskje som skiller disse her. Denne datavarehuset, da, der vil du hente ut data, og du henter kanskje ut mye data, men du samler mye data når du lager deg et datavarehus. Sånn at dette problematikken med at du får store datamengder som skal analyseres, den dukker også opp i forbindelse med at den lager seg sånn datavarehus. Men de
de blir lagret i databaser, altså som filer i databaser. Det er bare det at den databasen som er datavarehuset ditt, den er mest interessant fordi du skal hente ut data, ikke vedlikeholde. Da er der, jeg har hentet to definisjoner her på datavarehus, som er laget av to ulike personer som begge har vært, som er sånne her store navn innenfor det, for dette med ja, bruken av datavarehus. Han her, Bill Inman, han var visst nok den første som brukte begrepet datavarehus, og han kalte dette for en subjektorientert, integrert, skal vi se, ikke flyktig tidsvariant. Det betyr at du får se variasjon over tid da, i dataene dine, og han skal støtte beslutningstaking, sånn at han skal på en måte være en mål med dette, er å ha en støtte til lederne som skal gjøre beslutninger i bedriften eller i organisasjonen. Så det er liksom målet med det. Men ikke flyktig, det betyr at du driver ikke å endre dataene. Når du har lagt de inn dit, så forblir de som de er. De skal ikke endres. Du skal ha på med deg endringer over tid. Dataene skal være integrert. Det betyr at det er ikke bare noe sånn i hytt og vær, men det er linker mellom de, hører sammen. Og det er konsentrert om et, hva heter subject, et tema, temaorientert. Så det kan for eksempel dreie seg om salg og markedsføring. Det kan være eksempel på sånne temaer som dette er orientert mot. Han her, Kimball, han sier at det er en teknikk som er laget for å støtte dette med spørringer. Brukeren sine spørringer, fokusere på det. Det er jo underforstått her oppe også. Han sier at ER, det er altså entity relationship, det er den måten en driver med modellering på når en lager relasjonsdatabaser, som de av dere som går på dette databasekurset kjenner til å jobbe med. Da. Det er en brukbar måte å modellere når en holder på med transaksjoner, så det bruker en i relasjonsdatabaser. Men han mener her at den skal bruke en annen modelleringsmetode. Så disse to er helt enige om bruken av definisjonen, men de er visst nok litt uenige om hvordan den skal stå for selve modelleringen ut av datavarehuset. Bare så det er nevnt. Skal vi se. Som jeg har sagt, så skal informasjonen som er der, den skal vi bruke til å ta beslutninger. Så det betyr at du må plukke ut data på en slik måte at dette gir deg vettug informasjon som du greier å få kunnskap ut av på et eller annet vis. Dataene pleier å være hentet fra flere kilder. Ikke normalt, ikke bare fra en database. Det er det kan være fra flere databaser, og det kan være hentet fra forskjellige websider, men i alle fall du kan ha mange kilder som, hvor en da skal samle disse dataene i datavarehuset. Og du henter ut et øyeblikksbilde ifra den databasen som du putter dataene inn i, og du bevarer det øyeblikksbildet slik at du får denne variasjonen over tid. Og det betyr at en da vil hente dataene regelmessig, en gang i uka, en gang per dag. Det kommer helt an på hva dette er for noe. Og du får da fram denne endringen over tid, når en analyserer. For å lage dette databarehuset, så så trenger du på en måte programvare, eller du trenger verktøy
til å integrere data som kommer fra flere kilder. For det har jo vi sett når vi har sett på hvordan vi kan drive med vasking av data ved å lage oss sånne her små programsnutter knyttet opp mot Excel, for å få dataen inn på en standardisert form og for å få vekk data som ikke er relevante. Og det er jo høyst relevant å gjøre her også, at du må sørge for at de dataene du henter inn er så fullstendige som mulig og ordentlige. Og du må som regel også greie å få de over på samme format. Slik at det å på en måte hente inn, vaske dataene, gjøre de kompatible og integrere dem, det er en ganske stor jobb knyttet opp mot å bygge opp et datavarehus. Og da kaller en disse verktøyene som en bruker for ETL, ekstraher, transformer og last. Hente store mengder med data fra eksterne kilder, bearbeide og laste de inn i lokale målsystem, som da typisk vil være som datavarehus. Ja, og jeg gjentar da her at dette gjør du med jevne mellomrom, for eksempel ukentlig, daglig, månedlig, kommer an på hva det er for noe. Og da laster dette inn til det som en da kaller for et BI-system, og det har ingenting med Høgskolen BI å gjøre, men det er altså Business Intelligence, det er BI er en forkortelse for. Vi skal komme litt tilbake til hva det er. Men selve dette systemet da, som henter inn dataene til dette datavarehuset, som igjen gjerne er knyttet opp mot et sånt system for å hente ut dataene, det vil kunne være relativt komplekst i alle fall, hvis det jeg snakker om mange datakilder her. Så snakker en også om det som en kaller for temavarehus. På engelsk så heter det for data marts, datamarked. På norsk kaller en det for temavarehus. Og det er, altså datamengden i et sånt datavarehus, den kan bli ganske stor. Og litt av fokuset med dette datavarehuset er at det skal ikke være så grueligt vanskelig å forstå hvordan en henter ut data. Og da kan det faktisk være en fordel at en tilrettelegger litt for å hente ut data om ulike tema. Og det kan en gjøre ved at en ut av dette store, som de av og til kaller for datavelv, lager mindre databaser som er hvor en knytter data opp mot et bestemt tema, og da kaller en det for sånne temavarehus eller rapporteringskuber. Vi skal vise litt sånn eksempel på hvorfor de kaller det for kuber, men i alle fall så betyr det at du splitter opp dataene dine og konsentrerer de om et tema som en i beslutningstakeren da har bruk for å få informasjon om. Og det å modellere disse kubene, da, finne ut hvordan du skal gjøre det, det er en av jobbene til de som jobber med å bygge ut, bygge opp og modellere et sånt datavarehus. Og da, de av dere som har gått på databasekurs, eller går på det, dere jobber med å modellere databaser, og på samme måten så har en da metodikk for å modellere disse kubene for å finne ut hvordan en skal organisere dataen på best mulig måte inne i datasystemet. Så når du hvis du tenker deg de komponentene du da trenger her for å bygge opp for å lage et sånt datavarehus, så trenger du nå først og fremst datakilder, som kan være ulike databaser, det kan være nettsteder, det kan være filer av et eller annet slag som en henter inn data ifra. Så må en ha programvare, teknologi som
som på en måte rydder, setter sammen disse dataene. Som altså her er det forskjellige prosesser som trengs da for å formatere dataene likt, for å vaske dem, for å gjøre de mulige å få inn i datavarehuset. Så det er denne ETL-programvaren. Så må du ha tenkt ut en arkitektur, altså du må ha lagt en modell for hvordan du vil lagre dataene, hvordan det er gunstig å lagre de i forhold til bruken i organisasjonen. Som da på en måte er en parallell til den datamodelleringen som en gjør når en lager arkitekturen for en database. Så trenger du brukerverktøy og applikasjoner som gjør at den beslutningstakeren som sitter og skal hente ut data ifra datavarehuset, klarer å få ut den informasjonen en vil ha. Og det vil typisk her da være rapporter, og det kan være verktøy for visualisering som en ønsker å ha for å se på dette. Og det vil også være analyseverktøy som kan på en måte, det kan være statistikkprogramvare for eksempel, som skal gjøre analyser ut av dataene som ligger her og skal bli hentet ut. Så det både går på å analysere data og å presentere resultatet ut av den analysen. Vil også, som i en database, så vil det være en del metadata. Det betyr at når en beskriver arkitekturen her, så beskriver en også hva slags type data, ikke sant? Er det tekst, er det datoer, ditt og datt? Altså data om disse dataene vi har liggende i datavarehuset. Det er viktig at vi har kontroll på kvaliteten av dataene, at de er både fullstendige og at de er korrekte. Og en må på en måte vite, samler inn de riktige dataene, får det datamaterialet jeg trenger for å ta de beslutningene som skal tas. Sånn at det ligger en del sånn tankevirksomhet bak å bygge opp et sånt datavarehus da. Googlet og funnet flere forskjellige sånne skjematiske oppsett av strukturen i datavarehuset. Dette er tatt fra Oracle sine nettsider. Her ser vi at det kan ligge forskjellige, det de kaller for operative system, som da forsyner datavarehuset med data. Og det kan være typisk symbol på databaser, dette her. Da. Det kan være flere databaser, eller det kan være filer, og en henter ofte også data fra forskjellige websider. Så må disse samles sammen, og av en eller annen form for sånn ETL-programvare da, vaskast, innpassast slik at de er på samme format, og så blir det lagret i datavarehuset som inneholder selve rådataene som kom inn, som inneholder metadata, altså beskrivelse av alle tabeller og så videre, og det kan også her bli lagret summariske data, altså oppsummering av data, som vil gjøre spørringene mot datavarehuset enklere etterpå. Og så vil en da kunne dele opp dette igjen i sånne, hva var det vi kalte det på norsk nå? Dette så heter datamart på engelsk, og på norsk så kalte en det for temabaser, var det det? I disse forskjellige, hva sa du? Temavarehus, ja. Sånn at du henter ut ifra dette med rådata, det store varehuset, så kan du hente ut temavarehus som vil gjøre bruken for i forskjellige avdelinger i en stor bedrift og enklere. Sånn at du har for eksempel her dette temavarehus som lager, temavarehus om salg og om innkjøp.
typisk tre eksempel som kan være relevante. Og så sitter brukeren her da og forholder seg til enten ett eller flere ut av disse temavarehusene. Og brukeren vil da gjøre forskjellige analyser, som kan være typisk å bruke pivottabell på data som kommer ut ifra dette. En får ut ulike typer rapporter, og sånne rapporter, det kan være rapporter av den typen som en kan generere i Access. Når dere lager en spørring i Access, så går det an å lage en rapport som er basert på den spørringen, og der er det masse muligheter i det rapporteringsverktøyet i Access, så den typen rapportering kan en også lage da for spørringer mot disse temavarehusene. Og det som her står for mining, som da kaller for data mining, det går på å gjøre mer sånn her analyser for å finne trender i tallmaterialet. Der finnes det forskjellige verktøy og algoritmer for å drive med det da. Så det er eksempel på brukerprogram som henter data ifra disse forskjellige temavarehusene. Så det er Oracle sin visualisering av strukturen. Denne kommer fra noe annet. Her var det faktisk vanskelig å se. Jeg kan ikke huske, men den er stjålen fra muligens Wikipedia, kanskje. Men du får på en måte samme opplegget her borte. Du starter med det de kaller for operasjonelle system. Det er system som er i daglig bruk. Det er et ERP-system, for eksempel. Dette er SCM, det er Supply Chain Management System, som typisk alle disse her har salg, markedsføring, har databaser i bunn, som enten kan være integrerte databaser, eller det er forskjellige databaser som disse bruker. Så det er at den henter data ifra organisasjonen sine egne datakilder, eller en kan også hente inn eksterne data av forskjellige slag. Det kan være valuta, kurser eller børsdata eller et eller annet. Og dette blir da integrert her, slik at du får vasket dataene, du får integrert data fra de forskjellige databasene, og det blir lagret i datavarehuset som de her kaller for et datavelv. I denne modellen. Og så henter du ut fra dette store datavelvet igjen data til forskjellige sånne temavarehus. Og så vil brukeren da typisk forholde seg til noen av disse, eller ett eller flere, alt dette hva en har bruk for. Jeg vet det blir diskutert, altså dette er datavarehuset kom på 90-tallet, og så har det er ganske stort, som dere sikkert skjønner, det er ikke noe som du implementerer kjempelett, det er masse data, det er mye mikmakk rundt det, og av og til så lurer en på, er det verdt det? Det blir diskutert, og det er ikke sikkert at dette er noe som lever om 10 år, jeg vet ikke. Men det som helt sikkert lever om 10 år, det er at vi har veldig store datamengder å forholde oss til. Sånn at en del av de verktøyene en har brukt knyttet opp mot datavarehus, kan en utvikle, blir nok utviklet videre og brukt i forbindelse med altså store datamengder og analyser store datamengder. Fordelen er først og fremst at når en er kommet dit hen at en har laget dette datavarehuset, har det på plass, klarer å vedlikeholde det, så er det ganske lett å få ut data for den som sitter og skal ta beslutninger. Så du kan få ut data fra flere kilder, ikke sant, i en operasjon, fordi de er samlet for deg allerede.
Så det er en ting, at du henter ut data. Men det er klart at når du greier å sette sammen data fra flere kilder, så gir det deg masse muligheter til å få ut ny informasjon som du ikke hadde om du har data bare fra en kilde. Så det gir deg nye muligheter, men det krever selvfølgelig også at du greier å sette sammen de riktige dataene, du klarer å finne den der det er relevante sammenhenger som gjør at du får ut den nye informasjonen, med muligheten er der. En annen fordel er at du har en måte å presentere data på, og det er helt klart en fordel, for skal du forholde deg til mange forskjellige system, så har hvert system sin måte å presentere på, og det å få en sånn felles måte å gjøre det på, det er helt klart en fordel. Det er vel ofte slik at de som lager datasystem synes at ting er greit, og det er ikke alltid beslutningstakerne skjønner helt det som den som lager systemet synes er greit. Det har kanskje med alle erfaring med at når vi blir presentert for et nytt datasystem, så går det bra hvis vi skal jobbe mye med det, hvis vi får tid til å lære oss. Men hvis vi skal bruke det bare en sjelden gang, typisk sånn som for meg er et program jeg skal bruke når jeg fyller ut reiseregning. Jeg er veldig sjelden ute å reise på jobben sin regning. Og da har jeg trøbbel hver gang, fordi at det er liksom et nytt program for meg. Sånn at det å gi dataene til en beslutningstaker her på en felles måte, og ved å tenke veldig nøye på at dataene skal bli forståelige, det er viktig. Og det er et av de store plussene her da. Så i forhold til å bruke databasen direkte, så har vi dette at vi ikke blokkerer transaksjoner, som er viktig, kjempeviktig. Altså det ville gjort uthenting av sånne store datamengder faktisk umulig i en database som blir brukt. En kan ta vare på historiske data, og det går kjapt, fordi at en sånn datavarehusbase er optimalisert for uthenting og ikke for transaksjoner. Så en har på en måte klart å plukke ut de tingene ved en vanlig database som gjør uthenting og presentasjon av informasjon kjapt og greit. Da skal vi prøve å gå litt inn på dette med modellering, bare for å demonstrere litt grann hva en mener med det som de nå kaller for dimensjonell modellering. Og da skal vi ta utgangspunkt i et eksempel der vi har data om salg. Og så tenker vi oss at vi lagrer har en tabell nå, tabell som vi kaller for salg. Og i denne tabellen så er jeg interessert i salgstall. Så nå bare skriver jeg noen tall her, ikke det samme hva de skal bety. Men dette er typisk salg i tall for salg i en bedrift. Så må jeg beskrive litt hva er nå dette her, ikke sant? Å bare ha en haug med tall, det er meningsløst. Jeg må fortelle noen ting om dette tallet her. Det er tydeligvis et viktig tall. Hva jeg selger for er viktig, men jeg vil vite litt mer enn bare tallet. Jeg kan for eksempel si at dette er salgstall for første kvartal. Dette også kanskje, men det var for andre kvartal. Så når jeg begynner å føye til litt mer her i tabellen, så begynner jeg nå å beskrive salgstallene mine. Sånn? Nå har jeg fortalt at dette tallet her, det gjelder altså første kvartal. Men det kan godt hende, jeg kan si mer om det også, det kan godt hende at dette var ikke bare for første kvartal, men det var for en bestemt selger. Som for eksempel en som heter Liv, nå bare lager jeg noen korte greie navn.
Og dette var for en som hette Jo, og dette var for Olivia igjen i andre kvartal. Sånn, det er en mulighet her nå. Og det kan hende jeg vil beskrive enda mer. Jeg vil dele opp informasjonen min og gi enda mer presis beskrivelse av hva det tallet der er for noe. For det kan hende at dette firmaet selger varer i ulike segment. Altså kundene er av forskjellige typer. Så det kan være at det var offshore der også, shipping for eksempel. Slik at jeg nå har beskrevet dette tallet i tre forskjellige dimensjoner. Jeg har beskrevet en dimensjon som er om hvilket kvartal det gjelder. Jeg har en dimensjon som gjelder hvilken selger det gjelder. Og jeg har en dimensjon som går på hvilket segment jeg har solgt denne varen i, eller disse varene. Og jeg kunne sikkert ha laget flere også. Så det som de da kaller for dimensjonell modellering, det går ut på at den fokuserer på et eller annet fakta som jeg er interessert i. Dette tallet her, det er noe det er viktig at lederne i bedriften følger med på, ser hvordan det utvikler seg, slik at de kan ta riktige beslutninger. Og da vil jeg beskrive dette tallet ved hjelp av tre forskjellige dimensjoner. Det er liksom hovedgreia her i det de kaller for dimensjonell modellering. Og det viser seg at disse beslutningstakerne skjønner dette ganske godt. Det er lett å forstå. Sånn at å drive med sånn dimensjonell modellering kan på mange vis være enklere enn å lage sånne ER-modeller, for det kan være ganske vanskelig, og de er ikke så lett å forstå alltid heller. Når dere får se den der Northwind-databasen som dere skal bruke i øving 4, så vil dere se at ja, hvordan har de kommet fram til denne modellen? Der er det en haug med tabeller og koblinger mellom de, og da tenker jeg at den har en jobbet en del med for å komme fram til en sånn modell. Mens disse her kan være enklere å forstå i alle fall. De gir veldig god søkefunksjonalitet og er fleksible, for det er ikke så stor kunst å henge på en dimensjon ekstra hvis en ønsker det her, for eksempel. Og det som en gjør da, det er at en opererer med to typer tabeller. Det er det en kaller for faktatabell, og det en kaller for en dimensjonstabell. Og den tabellen, sånn som jeg har tegnet den her nå, det vil typisk være en faktatabell. Så denne vil være et eksempel på en faktatabell, der fokuset er på dette salgstallet, som er det fakta som jeg skal overvåke. Men så må jeg beskrive litt mer dette salgstallet mitt, så jeg bruker disse dimensjonene her til å beskrive det. Og så vil jeg da opprette noen dimensjonstabeller som beskriver dimensjonene litt mer. Kvartal tror ikke jeg kanskje behøver å beskrive mer, for det er 1, 2, 3, 4, og man vil si hvilke måneder det gjelder, og sånn, det går jo an det. Men vi kan for eksempel da si at jeg vil ha en dimensjonstabell som heter, som heter selger, og der trenger jeg å vite en eller annen sånn selger-ID for eksempel. Jeg må vite navnet på denne selgeren, og så skriver jeg bare og så videre, for her trenger jeg sikkert flere ting som beskriver selgerne i bedriften. Når tid de er født, og hvor mye de tjener, hvor de bor, og e-post og annen sånn kontaktinformasjon, og så videre. Og da vil den selger-ID-en her, ja, nå lot jeg det bli navn da, den vil jeg finne igjen her borte. Så den vil være primær nøkkel her, og den vil bli fremmed nøkkel i den tabellen, sånn at de to feltene i tabellene må inneholde samme informasjon, slik at jeg klarer å koble informasjonen herifra mot den. Og så må jeg på samme måten lage meg nå en
en sånn dimensjonstabell som heter segment. Så den vil da ha segment ID, og så vil den kanskje ha en beskrivelse, og ikke vet jeg hva ellers, men så her vil det være offshore, og så bla bla bla, en eller annen beskrivelse, og så kommer kanskje shipping, så en eller annen beskrivelse for eksempel. Og her vil den være fremmed nøkkel, som da knytter mot den primærnøkkel der, fremmed nøkkel her borte, slik at disse som er registrert her borte kan komme igjen i faktatabellen. Så det er på en måte det er det grunnleggende her med at faktatabellen, den skal inneholde de tallene eller det jeg vil analysere, men så må jeg ha med litt grann beskrivelse av de tallene i faktatabellen, og så kan jeg utvide beskrivelsen av disse dimensjonene i dimensjonstabellen. Og så bruker en kaller det for et skjema da, det som beskriver hvordan disse tabellene er knyttet sammen. Og et typisk skjema, det er at du får en sånn stjerneform på det. At hvis vi nå tenker oss at vi har dette salgsskjemaet som er vår faktatabell i midten, og så får du segmenttabellen, og du får selgertabellen, og du får kvartaltabellen hvis du har den. Og da vil du typisk ha en sånn, en selger har mange salg, et segment kommer igjen i mange salg, og et kvartal kommer igjen mange ganger i den tabellen. Så du får en sånn stjerne inn mot midten. Det går an å ha andre sånne skjema også, men et sånt stjerneskjema er ganske vanlig da. Og ganske lett å forstå, egentlig. Så vil typisk et sånt skjema igjen da være grunnlag for å analysere dette datavarehuset. Når du har det skjema, så kan du lage deg verktøy som analyserer. Du lager spørringer, for eksempel. Og typisk at du da henter ut data i en tabell som har mange dimensjoner, og som du kan jobbe videre med, for eksempel med pivottabell eller lignende verktøy. Så her er ulike sånne varianter av analyseverktøy som man kan bruke. Skal vi se, her er eksempel på en sånn stjåle fra en bok. Faktatabell. Her er det, ja, det er salg det går på her. Her er det da region, kvartal, og hvilket produkt det er snakk om at den har solgt. Så det er det tallet som en er interessert i. Og region, kvartal og produkt beskriver dette salgstallet. Og så kommer disse dimensjonstabellene om produktet. Det har et nummer som er primærnøkkel her. Så har det et navn med en beskrivelse, en eller annen style, hva oversetter vi det med da? Type, variant, produksjonslinja. Vi har kvartal, som er da beskrevet med både hvilket kvartal det er og hvilket år det er. Det var jo ikke med der da, men det må være med her. Da får du kombinasjonen av deg som primærnøkkel, og så får du begynnelse og sluttdato. Ja. Og her har vi region som kan være plassert i en større region sammenheng som man vil beskrive på et eller annet vis. Ja. Og så ser du at du får den stjerneformen på det.
Så produktnummeret blir fremmednøkkel her. Kvartalet blir fremmednøkkel her, og regionen fremmednøkkel borti der. Da har du en sånn stjerneform på modellen. Da tror jeg med, det som dere kanskje nå tenker, det er at når du får en tabell på denne måten, så kan den jobbes videre med i en pivottabell, og det tenkte jeg at jeg skulle vise, for jeg har et sånt eksempel på akkurat dette da. Men jeg tror vi tar pause først før vi begynner med det.